President, jeg merker meg at representanten Trond Giske anklager regjeringen på å ha for lave ambisjoner på gjennomføringen på områder den rød-grønne regjeringen aldri hadde ambisjoner om å gjøre noe på. Vi har altså lagt frem et lærerløft som bidrar til at alle elever i hele Norge skal få muligheten til å møte en kompetent lærer. En lærer som har faglig fordypning i de viktigste kjernefagene. Så har vi sagt at det er jo et problem at svært mange kommuner har mange lærere som underviser i fag uten at de har faglig fordypning. Og det vil ta en viss tid uten at det skal gå for sterkt utover de elevene som går i skolen og få løftet den kompetansen fremover. Vi har laget en plan for hvordan alle elever i Norge skal løfte hele Skole-Norge fremover. Og var det én ting som ble dokumentert under de foregående 8 årene, og ikke på grunn av den rød-grønne regjeringen, men på grunn av ulike ambisjoner hos kommunepolitikerne, så var det jo at det var blitt store forskjeller i Skole-Norge, avhengig av om man hadde en høyreledet, godt, ambisiøst lokalpolitiker, eller om man hadde noen som var mindre ambisiøse, ofte fra andre partier, og som ikke satset på skole. Da fikk du en utfordring. Vi løfter alle, for vi mener alle barn i Norge fortjener å møte en skole, for lærerne har god kompetanse, og de lærerne som er i skolen skal få muligheten til å undervise de fagene de faktisk er gode på, og lære de fagene de må undervise, men som de ikke er så gode på, enda bedre på fremtiden. Så til elendighetsbeskrivelsen. Nei, det var ikke noen elendighetsbeskrivelse, men det var en virkelighetsbeskrivelse for de omstillingsutfordringene vi står overfor. Og det er noe som har slått meg i denne debatten, så det er at store deler av opposisjonen ikke har sett at vi står foran omstillingsutfordringer. De sier, de registrerer hva vi sier om for eksempel om at vekstkraften for oljenæringen kommer til å være mindre. Men har vi hørt deres oppskrift på fornyingen av den norske økonomien, de nye arbeidsplassene, hvordan vi skal jobbe fremover? Nei. De har ikke sagt et ord om det. Representanten Jonas Gahr Støre nevnte ikke et ord om hvordan vi skal skape dynamikken i norsk økonomi som skaper de nye arbeidsplassene fremover. Stort sett har Arbeiderpartiets budskap i denne debatten vært å være imot endringene som bidrar til at omstillingene går bedre, og de raskere kommer i gang med de nye arbeidsplassene. Jeg mener at det er utrolig viktig at vi er ærlige om utfordringer. Masse flott i det norske samfunnet. Det unnslår jeg aldri når jeg holder innlegg. Men det er også viktig av hensyn til at vi skal ta vare på dette landet for fremtidens generasjoner, at vi tør å være ærlige, at det ligger noen utfordringer foran oss, og at vi er kommet sent inn i det. Og når man da ser på hva OECD anbefaler, hva andre land anbefaler for å ha strategier mot ulikhet, ja, så er det én ting de sier er det viktigste. Skape det gode, likeverdige skolesystemet. Det gjør regjeringen.